Hei sånn! Jeg skal forklare deg litt grann om de to krabberenskapsproduktene som er blitt veldig, veldig populære. Jeg begynner med den lille som heter Krabberenskap 2.0, og så kommer jeg til deg ferdig pakket med alle delene oppi krukka. Og den setter du enkelt og greit sammen med hendene. Putter på plass rørdelene her, så setter du dette på. Kjører inn slangen her, det kan være litt klumsete, fordi at her skal vi passe på at vi har vakuum. Så veldig ofte så setter jeg på denne skruenippelen først, trekker den innpå, og så setter jeg slangen ned gjennom hølet, gir bare den på plass, og teiter med hendene. Krabberenskap 2.0 passer veldig godt i heimen, og den lar seg stable vekk på kjøkkenet. Du klikker på plass locket, sånn som dette her, og setter inn slangen. Dette er en korrigert slange, som du kobler til din helt ordinære støvsuger hjemme. Så da slår på støvsugeren, og dyser her setter du inn i alle åpningene i krabbestøet, eller krabbeburet, avhengig av hva du kaller det, der du bor. Og du kan også bruke dyser til å renske ut vanlige storklør. Her stapper du inn i enden på storklørene, roter rundt og får løs krabbekjøttet, og kjøttet havner i bunnen av krukka. Det som er det viktige, det er at denne slangen kommer inn lavere enn vakuumet blir produsert, fordi at den største delen av vakuumet har vi her. Det er tyngdekraften som hjelper oss, fordi at krabbekjøttet er vått og tungt, og dermed så er det tyngdekraften som passer på at det havner ned i krukka, og ikke følger med i luftstrømmen ut. Hvis krukka blir for full, så vil du få noe kjøtt som går over, men på grunn av korrigeringen som er i denne slangen her, så setter det seg fast i veggene. Den er laget til med hensikt akkurat slik. Luft som strømmer over en skarp gjenstand vil begynne å kavitere, altså snurre rundt. Det er det samme som hun gjør inni her. Og dermed så sakker du ned luftstrømmen, og krabbekjøttet setter seg fast i veggene. For deg som ikke har lyst til å bruke mor sin støvsuger, så har du denne versjonen. Den er kjempesvær, og kommer med og den samme typen dyser som er skrudd inn på. Den kan brukes av to personer samtidig, så hvis du og fruen fisker og forbereder kjøtt i lag, så kan du sitte og suge ifra husene, mens hun tar seg av småklørene og det å klargjøre krabben til deg. De beste resultatene vil du få dersom du klargjør alle småklørene, alle storklørene og alle krabbeburene, sånn at de ligger klar. Sånn at når du begynner å jobbe, så er det bare at du jobber og fyller opp innvendig her. Krabberenskap 2 innebygd motor, HEPA-filter og to forskjellige dyser. Du har en stor 16 liter beholder her, som gjør at du i motsetning til den lille slipper å tømme i hytt og dyneverk. Den lille er mer enn god nok til de aller, aller fleste, og det er når du først produserer de store mengdene for videre salg, eller agn, eller hva du bruker det til, som gjør det verdt å investere i denne. Og når du er klar, så kommer alt i en enhet sånn som dette her, så du tar med deg, rensker den og går. Både høytrykksvasker, alle deler utenom selvsagt det elektriske, vi skal ikke ha vatten på det elektriske. Enkel å renholde begge deler i det, og tåler selvfølgelig å bli satt i oppvaskemaskinen eller en steamer. Det som jeg anbefaler, bruk sitronsyre, da vil du få et helt steril beholder, og veldig god trygghet for det kjøttet som du har her. Det som er tilfellet for begge deler, det er at du kan sette hele beholderen opp i en kasse fylt med is. Da vil krabbekjøttet få umiddelbar avkjøling, og du vil få en uavbrukt kjølerekke fram til krabbekjøttet når kunden. Desto bedre krabbekjøttet blir ivaretatt, desto høyere pris får du for produktet ditt ut. www.krabberensk.no, der ligger begge deler, så ser du hva som passer best for deg eller lommeboka di, og så høres vi når du har bestilt.